Espen åpner til 600 000 på knappen. Jonathan ser ned på S4 i lilleblind. Og velger å kaste nå. Tor-Arne Fenes, 5-4 suit i storeblind. Skal vel forsvares. Kan forsvare Espen litt i dag også. Han har ikke hatt den stacken til å hamle opp med de gutta som virkelig har slått og slått og slått. Og da, når du da i tillegg ikke får hender, da er det ganske tungt. Tor-Arne syner. Flappen kommer 5-7, begge med treff på femmeren. Espen best med knekt kicker. Tor-Arne sjekker. Vil Jonathan nå at Tor-Arne og Espen skal krasje? Eller vil han jekke de sånn sakte men sikkert ned selv? Jeg tror han vil i seg krasje. Ja, på den andre siden da, hvis han fortsetter å hamre løs. Han har veldig to veldig behagelige stekker å spille mot akkurat nå, i og med at det er 7,7 hos Tor-Arne. Og som vi ser, 4,9 bak det 600 000 budet til Espen. Så jeg tror han er egentlig ganske fornøyd med at de to spiller på akkurat stekkstørrelse som det. Aller helst vil han jo slå ut først en og så den neste. Men hadde det vært to Espener her, så tror jeg at han hadde trivdes veldig godt med at de satt igjen begge to, at han kunne få lov å ta chipsen. Jeg tror at Tor-Arne har så mye kapasitet at en krasj mellom dem ville ført til at sjansen var større for at han røk ut. Det er tanken jeg sitter igjen med, for Espen har ikke vist seg så langt på dette bordet som en like stor trussel som Tor-Arne har gjort. Men vi vet jo det, av det jeg har sett tidligere, at denne mannen i bildet akkurat nå, han er kapabel til å vise et helt annet spill enn det han har gjort på finalebordet når han først sitter med stack. Spar tid på turn. Begge spillere sjekker, og vi får en ny tier i bånd. Det betyr at skulle de sjekke ned nå, så vil de dele. Knekten til Espen vil ikke spille. Så sjekkes det ned, og da får vi nok en delt pot. Altid like spennende. Tror du, Fenes? Tror du? Ja, Karin, når vi har det der, hva synes du så langt? Nå har jeg bare sett et par potter, men jeg har noe veldig bra spill. Jeg er imponert over Jonathan. Jeg satt på bord med han noen timer i går, og det var aggressivt, men kontrollert. Jeg tror det er mange som sliter med å kunne kontrollere aggresjonen sin. For det er en utfordring å kunne velge riktig timing og riktig spotter med å skyte ut store bet og ha noen light 4-bet, som vi kaller det. Så jeg synes han virket som en veldig tålmodig fyr også. Ja, han viste jo også det da han hadde jo monster chip lead på et tidspunkt, og så røk han på spill mot Tor-Arne og var på et tidspunkt under 10 millioner etter å ha vært oppe på godt over 20. Men holdt, som du sier, hodet kaldt, ja, var konsentrert. Ja, nå misforstod jeg deg. Nå trodde jeg du snakket om Jonathan her. Ja, sa jeg ikke Jonathan? Å, ja. Nei, det er mulig at jeg sa noe annet. Det har vært mye mange planer. Han doblet seg med fjerste knekter. Ja, stemmer. Ja, det var han jeg satt på bord med i går. Ja, det var han jeg mente, så hvis jeg sa noe annet, så får han meg unnskyld, Karin. Da var vi enige. Ja, nei, så han beviste jo det da, at selv om han mistet mer enn halvparten av stacken sin, så gjorde han ikke noe overgilt og var tålmodig. Men var ikke Jonathan nesten down and out på TV-bordet i går også? Altså, han har bygd seg opp før, han. Jonathan var nede, det var ikke på TV-bordet, det var på et sidebord, men der var han veldig i trøbbel mot denne mannen, Tor-Arne Fenes, men traff en knekt i bånd som gjorde at han fikk en stor dobling. Apropos knekter. Apropos. Tor-Arne. Det var jo på tide at det var Tor-Arne som fikk knekte mot Jonathan en gang også, da. Du synes det var rettferdig, Sverre? Ja, altså, det har jo vært snakket om den ideen å gjøre poker litt sånn som bridge-side-sidespill, hvor du faktisk får indelte hender, og gjør det beste ut av de hendene man får indelt for å fjerne et hvert snev av flaks. Da ville Phil Hellmuth vunnet alle ganger i fakasen.
Tre bet fra Tor Arne, 1.300.000 tilbake til Jonathan, for Espen kaster I storblind. Og Jonathan slipper. Det hadde jo vært veldig moro hvis man satt hjem I en situasjon hvor man faktisk så hvordan man klarte seg med samme hender en hel turnering. Og det en ting som hadde blitt viktig da, så var det I hvert fall value bets. Men dere som har sittet her en stund, hvordan synes dere dynamikken har endret seg etter den store potten vi så med knektepar mot S6? Tor Arne har fått mindre spillere, men det ikke like lett for ham nå å sitte og hamre løs, og det var jo problem. Altså, vi snakket jo om det I sted, om han skulle tape den potten med S6. Ja, han sitter igjen med skjetonger, men han vil miste for det første muligheten til å gjøre dette igjen, og vi også ser at han villig til å gå hele veien med ganske svake hender. Ja, det fører til at du kanskje sjeldnere får den femte betten over deg, eller hva det skulle være, men det fører også til at de mister litt respekten for. De villig til å gå til krigen litt enklere enn det de var I starten, hvor blant annet vi hadde en situasjon hvor Jonathan kastet knektepar mot Tor Arne da han slo fjerde eller femte gangen. Her han S6 igjen. Ja, samme suit også. Åpner til 600.000, Espen I Lilleblind. 8-7 suit. Vurdere muligheten her nå, ligger 1,2 millioner I midten. Trenger ikke å bety at han har tenkt til å finne på noe sprell, men han har det, her kommer de. Går all in. Jonathan I storblind kommer til å kaste, det vet jo vi. Det jo helt utrolig at han sitter med S6 igjen da. I hjerter. Ja, nå får vi se hva som skjer da. Det det som skal være... Skjebnehånda til Tor Arne Fenes I, eller på dette finalebordet. Kan se på noe at han tenker det selv også. Hva dette for noe? Nei, S6 hjerter igjen. Var villig til å syne Jonathan med den hånda tidligere, men da var situasjonen helt annen. Da var han chipleader. Og har vel å merke mer enn Espen har. Men Tor Arne vet jo at Espen vet at Tor Arne spiller opp masse hender. Så, ja. Jeg vet at du vet at jeg vet. Vi har vært inne på dette. Meta. Meta games. Skal legges til at hadde han synt med S6 nå, så hadde jeg ikke syntes det var så gærent spill som jeg syntes det var forrige gang. Det situasjoner som forandrer seg. Stack sizes, hvem man spiller mot og... Og vi får et syn her, og det Espen som I fare for å ryke ut, men han har to levende kort, og han har en levende suit. Så dette på ingen måte over, og som vi ser av prosentene, så det ikke mye som skiller her. Floppen 4, knekt 9, med to hjerter. Tor Arne har en flørtslag, og så kommer det et S på... Turn, og det ruter, og så kommer det tre ruter på river, og det betyr at Espen treffer flush. Og det brutalt for Tor Arne Fenes, som vel å merke ikke ute, har fortsatt skjetonger igjen. Oi, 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 oi. Ja, det viktig å vinne flips. Ok, vi var inne på det. I sted så synes jeg Tor Arne gjorde et veldig dårlig syn med S6 hjerter. Denne gangen så var situasjonen annerledes. Han har ikke samme spillestyrken, nødt til å basere seg mer på slike flipsituasjoner som han havnet I. Hvis ikke så blir det for lett for motspillerne bare kunne sitte og pushe og pushe og pushe for deg hvis du ikke villig til å ta et stand der. Og det blir dyrt når du sitter med en 7-8 millioner totalt, og det koster 600.000 å ta et oppspill, og hele tiden blir hamret tilbake på det. Det råd til å gjøre det kanskje 5-6 ganger før du fullstendig ute og sykle chip-count-messig. Her tok han I hvert fall standet sitt. Det gikk ikke bra det for Tor Arne Fenes, som nå sitter med 3,6 millioner chips. Altså 12 ganger storeblind. Espen Aune Solås oppe på 12 millioner nå. De to unge gutta I tet nå, altså? Ja. Tor Arne jo ikke, ikke veldig gammel han heller. Nei, han ikke mye eldre enn de to unge. Men det jo noe slik at I pokersammenheng da, så vel kanskje Tor Arne... Han jo en veteran, så det du rett I Finn.
Han har 30 år, ikke det? De andre 24 og 26. Det stemmer ganske bra, det. Ja, nå får vi se da hva, hva Tor Arne kommer til å gjøre. En ting helt sikkert, han, han vet at så får han skjenk. Det vil si at de kaster til Tor Arne sin store blind. Vi vet jo godt at det skal ikke mye til før Tor Arne dytter det på akkurat nå. Nei, de bør ha noe å svare med hvis de først skal øyne hans big blind. Vil få muligheten til å gå i front på ikke denne hånda, men neste. Jonathan kaster til Tor Arne. Pocket 9, og da kommer det vel på. Pocket 2 hos Espen, og ja, nå skal vi ikke gå i forkant her, men han går all in, og snap call av Espen. Gjør et forsøk der på rett og slett slå ut Tor Arne. Og floppen. Den kommer 9-7-5, sett i nire, og dame på turn, der er det over. Tor Arne Fenes dobler seg. Og med det oppe på drøyt 3,7 millioner. Noen vil kanskje synes det rart at Espen syner så fort med to par her. Men når man sitter trevei, så blir de relative håndstyrkene mye bedre. Så et par der er en god hånd, og han skal snappe sin, det er helt korrekt. Er oppe på 7,7 millioner. Var litt raskt ute der. Da det ganske jevnt mellom Espen og Tor Arne igjen. Og spæren da lener seg rolig tilbake og tenker, ja ja, før eller senere så må vi jo komme ned i headsup. Han sitter jo veldig, veldig trygt nå, Jonathan Spæren. Vil jo selvfølgelig ha ut en spiller til sånn at de kan komme i gang med headsup, men samtidig så betyr jo det at de stackstørrelsene nå gjør at han kan hamre litt mer. Så jeg at han kastet til Tor Arne da han satt i store blind med 12 ganger VB. Og når det er sagt også da, så er det jo slik at skulle Tor Arne eller Espen doble seg mot Jonathan Spæren, så så får vi da en ny chip leader. Det ikke mer som skiller her. Morsom bilde, Kristian Stokdal. Tror ikke hvis Tor Arne Fenes vinner dette her, at han kommer til å kjøpe seg en Audi A6. Hvem vet, det jo fin bil da. Revansjen er over A6. Ja, ikke sant, jeg tok ikke den jeg. Der kom det enda av det jeg er snart. Da kan du se Stokdal, det er... Altså, når du har krasjet så mange ganger med en A6, så hadde ikke jeg gått i samme fella igjen. Det blir jo dyrt også, hver gang. Sånn kan vi bare fortsette. 9-6 denne gang. Suit, samme suit for Tor Arne. Og de to andre kaster. Jeg tror han har bestemt seg. Det bare rett tilbake på jobb nå. Blinde på 150 000, 300 000 med 40 000 i ante. Og de 25 minuttene som igjen av dette nivået, de går fort. Det betyr at på neste nivå så er det ganske betydelig sprang. Har vi noe info på når, på hvilket nivå NM har blitt avsluttet i foregående år? Nei, det har vært litt opp og ned, Karin. Det har vært, noen år har det vært veldig sent, andre år har det vært ganske tidlig. Og det blir jo litt sånn Groundhog Day for oss som sitter og kommenterer dette her, så ofte så går vi litt i sur på akkurat de tidspunktene der. Daniel Solbakken, nei, Nesbakken, som kom på tredjeplass i fjor, vi snakket litt med han i går, og da diskuterte vi nettopp dette her, hvor lang tid de brukte i 2014, og Daniel husket ikke hvor lenge han hadde sittet der, og han satt jo og spilte, ja. Så man går litt i sur. Ja. Det er jo slik da, at det kan være over. Det kan jo være at Jonathan til og med slår ut begge to i samme hånd. Da må du en veldig setup til, men det kan skje samtidig.
Det kan også se at de sitter og spiller treveis I mange timer til, og vi har jo eksempler opp gjennom historien fra andre store turneringer, hvor heads-upene har vært fryktelig langdrøye. Og dette avhenger litt av spilletyper, da, men nå har vi jo tre veldig dyktige spillere her, så jeg tror ikke vi kommer til å få en sånn situasjon her I dag. Vurderer å slå kontraen, ser det ut som Tor-Arne, før han tenker at det har jeg ikke chips til å begi meg ut på akkurat nå, og Jonathan har vært ganske ekkel mot ham I det siste. Det jo nettopp jobben til Jonathan også, som høyner med damen I og får kast. Illustrerer det vi var inne på da, med to såpass like stacker som Tor-Arne og Espen, så kan jo Jonathan bare fortsette å holde på sånn hvis de andre lar ham få lov til det. Et gjentagende spørsmål på Twitter hvor du skriver til #2poker jo hva betyr ante? Det jo mange som spiller med blinds, men noen som velger å ikke spille med ante. Ante jo da en tvungen innsats som alle spillerne rundt bordet må legge I midten, altså midt på bordet før hånda starter, og den pleier å komme I spill et lite stykke inn I turneringen. Og så øker den jo hele veien. Øker den tilsvarende blindene, si at det der rundt regnet kan du si at den gjerne ligger på en tiendedel av store blind. Det altså for at det skal bli spill I potten og for at man skal ha noe å kjempe om. Hadde ikke ligget noe der, så kunne man jo bare kastet hele veien. Og Se på grafikken nå ned til høyre hjørne der, at anten nå 40 000. Vi har kommet fram til hånd nummer 131 på dette finalebordet. Espen syner seg inn med S4 fra Lilleblind. Jonathan våkner opp med konge knekt suited I Storeblind. Og høyner. Så jo Espen syner seg inn med pocket 6 for ikke så lenge siden. Den han har tapt han. Det var vel mulig at han ville at Jonathan skulle gå over, som vi inne på, for at han skulle kunne gå all in over der igjen. Og nå kommer det her. All in. Og dette ikke noe enkel avgjørelse for Jonathan, nødvendigvis. Dette ser jo ganske sterkt ut. Hadde han hatt en svakere hånd, så vil man kanskje gå all in direkt for å ha det vi kaller fold equity. Altså at han har sjansen for at den andre kan kaste. Når han syner og så går all in over en race, så ser han sterkere ut. Det nok det Jonathan sitter og tenker på her nå. Og du får et Karin. Jonathan har vist ganske gjennomgående I dag at han ikke villig til å syne seg inn til slutt, men han veldig glad I å legge press selv, og det synes jeg illustrerer en god pokerspiller. Det en veldig god strategi, for da kan han risikere lite ved å... Han har ikke så stor risiko ved å kunne plukke opp blinder og anter hele veien, og så slippe å ta store risikoer mot de små stekkene. Heller grinde de ned, sånn som vi kaller det. At han tar litt her og litt der, og unngå varians når han har så stor stekk og så god sitt som han har nå. Hvor mye bedre skulle hånda hans vært der før han hadde synet? Han kastet konge knekt I spar. Jeg tror han syner med S9 opp, og jeg tror også vanskelig å vite med kongedame suit rundt der. Jeg usikker på om han syner med kongehøy I det hele tatt, fordi sjansen så stor for at Espen pusher med S. Mm. Og så tror jeg alle par, I hvert fall over 5-6. Fordi jeg var enig med Karin I sted som snakket om at alle hender øker I verdi. Jeg var kanskje litt mer skeptisk når det gjelder to-par, fordi to-par vet jo at du alltid I en flip, det maks. Hvis du har I hvert fall et 4-5-par, så kan du fort lede ganske stort I de situasjonene. Nå har han krytt igjen. Espen åpner til 600 000 med damen I. Jonathan har S-dame suited I lilleblind. Her kommer det trebet. Tor-Arne Fenes sitter I storeblind. Knekk 9. Og kaster tilbake til Espen. Og han igjen for Espen, som hver gang han velger å involvere seg, virker å ikke bare få motstand, men også møte hender. Men han vet, ja, det et viktig poeng, Sverre, for situasjonen nå, han vet jo det at dette her jobben til Jonathan. Han skal hamre nå, og så slipper han
disiplinert, så venter nok på en litt bedre hånd. Han gikk jo på da I forrige hånd som vi så. Nå slipper han. En ting jeg liker veldig godt med Jonathans spill, jeg vet at jeg ikke deler helt oppfatning her med veldig mange andre som spiller god poker, men jeg synes det helt riktig det Jonathan gjør, og I stedet for å spille opp hver eneste hånd, så tar han seg en bitte liten pause av og til, og så går han tilbake, så han varierer litt mer der, at han kan holde igjen 1-2, så at det ikke blir så fryktelig lett å bare pushe på ham og pushe på ham når de sitter med all-in stacks bak der. Og jeg synes han har funnet den variasjonen veldig fint, og så plukker han opp hender også da. Hvordan finner disse kortene? Den kortstokken vil jeg ha med meg hjem, for å spille med. S dame. Kløver S denne gang, så det ikke suit. Tor Arne, 9-6 I lilleblind. Espen har ikke stort å stille opp med I storblind. Og kaster raskt. Jeg har et spørsmål til dere. Hvis Jonathan så... Han jo chipleader, så det holder. Og I forhold til når man skal redusere ned til to, hvis det han som blir igjen I en heads-up mot en av de andre, hvor viktig hadde det vært for han å være den som slår ut, og da nesten eier alle chipsene på bordet? Altså, han være så dominerende, snarere enn hvis det en av de andre som slår ut den tredje, så så den mye nærmere I chipstack. Ja, vi diskuterte jo litt I sted hva du egentlig ønsker seg som big stack der. Om du ønsker at de skal slå ut hverandre, eller om du har lyst til å hamre på dem selv for å kunne være det som slår. Der, jeg tror nok at drømmesituasjonen her for Jonathan jo hvis da Tor Arne og Espen går I en clinch. Og en blir borte. En blir borte, men så det kanskje stygt å si det her, men slik som dette bordet har forløpt, så vil jeg nok tro at for øyeblikket så ønsker nok Jonathan å spille en heads-up mot Espen. Og gjenta det at drømmesituasjonen for Jonathan, det jo å slå ut en av de andre akkurat nå. Og så våkner han opp med S-kongesuit. Hva sa jeg? When it rains, it pours, Morten. Ja, ja. Tre grovlabber på rad for sparen. Tor Arne som har åpnet til 600 000 med 9-7 suited I spar. Her kommer da trebettet. Det som fordelen nå til Jonathan, det at han har gjort dette her, som Morten sier, tre hender på rad. Han har hatt gode hender hver eneste gang. Ikke fått noe action de to foregående. Se bort fra at 9-7 suit en sånn perfekt hånd for Tor Arne å finne på noe sprell akkurat nå. Dette hadde vi lært feil tidspunkt. Han går all in og får blikksyn. Og så skjer jo det da, men Tor Arne har to levende kort. Han har en levende suit. Og som vi ser av prosentene, Tor Arne vinner denne I underkant av 4 av 10 ganger. Floppen kommer 8, konge 2. Nå det veldig, veldig, veldig mørkt for Tor Arne. Han trenger et mirakel. Kun en 9'er eller 7'er, så kommer det en 7'er på turn, men dette ikke over. Taper, ja nei, det sjuer eller nier som gjelder, men det kommer ikke å... Vi mister Tor Arne Fenes på en tredjeplass. Tor Arne Fenes har spilt en fantastisk turnering I dag. Problemet hans var da han synte første gang I dag med S6. Jeg synes ikke det noe gærent en gang å gå på med 9-7 ut der. Der har han uflaks og løper inn I en monsterhånd, rett og slett. Ikke feil spilt, det han som tar initiativ og dytter på, men du skal ikke syne med S6 I hjerter. Få med seg 59.670 euro for tredjeplassen. Og da det bare to spillere igjen. En av dem kommer til å bli den nye Norgesmesteren I main event. Det dreier seg om, at det to spillere igjen, og det til sammen 246 1000 euro disse to gutta skal fordele på en eller annen måte. Og det vil være sånn at det minimum 91.710 til den som kommer dårligst ut av disse to. Og det maksimum 155.680 euro til den som vinner. Og selv om det blitt gjort en avtale her, så skal vi huske på at det mye på spill. Det Norgesmestertitlen og fame and glory. Så da setter vi tilbake til kommentatorene, og dere kan gjerne være med dere. Jonathan Sperren da har en mer enn 4-1 ledelse over Espen Aune Solås. Jonathan spiller på 30.970.000. Espen
Solås 7.300.000. Og det som vi så, under en kvarter igjen av dette nivået. 300.000 med 40.000 i anter. Og jeg hørte jo også Tore Arne da i studio sa at han trodde det ville være over i løpet av neste nivå. Det kan selvfølgelig skje raskere enn det, men det kan jo også skje at det tar lengre tid. Det vet man jo aldri. Det kan være over i neste hånd. Det kan holde på i timesvis til, ikke sant, Andreas? Ja, da, vi har gjettet mye gjennom denne uka på diverse ting, men akkurat her vil jeg avstå, for en gang skyld. Ble det også påpekt på Twitter at Espen Aune Solås hadde omtrent ikke plukket opp starttenner gjennom hele dette finalebordet, har likevel klart å ta seg til heads-up. Og det har jo vi vært inne på, den mannen har mye spill i seg, men har jo aldri egentlig fått anledning til å vise det på dette finalebordet. Skulle han få en dobling, og litt til, så er det mulig at vi får se nettopp dette. Pocket 6 hos Jonathan. Det er jo slik når de spiller. Ja, kommer det på, og Espen vokter opp med S-kongen. Vi skal se hva Jonathan gjør. Han høyner fra knappen. Espen spiller vel nesten ingen rolle hvordan han gjør dette her. Dette kommer til å gå på, som du sier, Andreas. Ja, det var ikke meningen å foregripe begivenheten her, men jeg skjønner ikke hvordan det ikke skal gå inn. Tar seg god tid nå. Og så kommer trebette. $1.4 million, var det dealer sa? Ja, trebett, skip, syn. Ja, alt annet vil være overraskende. 1.450.000 for å være helt nøyaktig. Og så går den all in, og så er det syn. Og det er altså Espen som er i fare for å ryke ut, og han er bak Jonathan med sekseparet, Espen med S-konge. Andre hånda, altså. Andre, ja, det var kanskje det tredje, men uansett spiller ingen rolle. Det her er veldig tidlig, men det er ikke over. Skulle Espen doble her nå? En klassisk flip, altså. Klassisk flip, så vil Espen spille på 15,6 millioner. Men han er bak. Ingen hjelp i floppen, i hvert fall ikke umiddelbart. Det er to spar der. Og så kommer det en konge på turn. Og da er det bare to seksere som kan slå ut Espen Aune Solås, og det kommer ikke, og han dobler seg tidlig i heads-up-duellen. Og dette var en situasjon hvor det var veldig naturlig at de endte all in, og en er short-stacked, sitter med S-konge, andre sitter med seksepar. Det skal også legges til her at til tross for at de har gjort en deal på noen av beløpene, så er det også titel å reise til Vegas og veldig mye annet som ligger bak. Fenesen var inne på i studio. Tidlig dobling for Espen. Ja, han, før i hvert fall finalbordet startet, så var han min favoritt til å ta ned det her. Det blir spennende å se om han klarer å slå spæren heads up da. Han har fått en veldig god start. Som vi ser, nå har det jevnet seg ut bare med den ene doblingen. Espen Aune Solås, 15.560.000. Jonathan Spæren, 22.710.000. Skulle Espen doble seg en gang til nå, så ville rollene være reversert fra de startet headsetet. Nå tror jeg vi får litt mer post-flop-spill, for nå er han ikke short lenger. Og vi kommer til å se flere flopper og mer poker. Så dette blir interessant å se på. Var ikke det på mange måter akkurat det denne heads-up-finalen trengte? Jo, altså, det var det. Altså, dette kan jo bli kjempepoker. Det var jo som vi spådde at det kom til å smelle ganske tidlig. Og at enten han doblet opp, og nå har han fått doblet opp, så nå gleder jeg meg til å se noen god poker her. Og du, vi har fått, Frode Fagli har orientert oss litt om den avtalen som ble gjort, og du var inne på det, Sverre. Det begge to har, de har faktisk fordelt pengene allerede, første og andreplassen, sånn at det går noe mer penger til Jonathan, som gikk inn som chipsleader.
da disse to var igjen. Men den avtalen garanterer at begge to nå blir millionærer. Altså for det første får en million I premie, og det blir noe mer penger til Jonathan. Men det, så det de på mange måter spiller om nå, og det også veldig, veldig viktig, det selvfølgelig titlen Tøflene, og at de, en av dem sendes til VSOP I Las Vegas, og får vært med I VM der. Sånn at det veldig mye på spill, men begge gutta kan nå sitte ved bordet I trygg forvisning om at de har dratt inn en million, I hvert fall. Litt mer til Jonathan. Espen Høyne fra Knappen, kanskje greit å touche inn på det da, nå som de heads up. Bare to spillere, så det altså spilleren på Knappen som sitter I Lilleblind. Og så det andre spilleren som sitter I Storeblind. Spilleren på Knappen snakker først før flopp. Og så snakker han sist da etter en eventuell flopp. Så det litt usikker på om de har fjernet antene her. Det jo ikke uvanlig å gjøre det når man kommer ned til heads up. Vi skal sjekke neste gang de legger inn skjetonger om det blir lagt inn anter. Med A-sperren kommer du deg etter det her da. Kanonstart for Espen altså på dette headset-spillet. Trengte jo det, var jo helt avhengig av det. Men får mye mer spillerom nå. Nå det mulig med litt post-flop-spill også. Vi har sett Espen vise ganske mye styrke på akkurat den fasen av spillet på tidligere dager. Var litt opptatt, snakket litt med arrangør Frode Fagli her nå, som var borte om boksen. Så, men som vi ser så det ikke lagt inn anter. Var du innom det, Andreas? Nei, du var innom det, men da fikk vi det bekreftet. Og det helt vanlig når man kommer ned I heads up. Det blir litt mindre styr. Bokke 2 for Espen. Åpner fra knappen. Jonathan med en spillbar hånd. 8-6 utud. Og han syner høyningen fra Espen. Hvilken spillerne legger inn 600 000. Syv, åtte, tre I flopp. Toppar for Jonathan. Espen snakker først og sjekker. Jonathan sjekker bak. Motsatt, men var det samme motsatt? Ja, det spiller ingen rolle. Det du helt korrekt I. Hvorfor tror dere Jonathan sjekker floppen der? Nei, det vel... Men det var han som var preflopp aggressor, var det ikke det? Det var det. Jeg vil I hvert fall tro at han tror at han best der, har en god hånd, og at han kanskje prøver å få litt verdi fra en dårligere hånd hvis han sjekker der. Ja, det var vel Espen som satt på knappen og åpnet med toeren og så syvte han. Ja. Ja, det jeg trodde var omvendt. Ja, vi ble litt forvirret her vi også, men så det Det jo da Jonathan som tenker at ok, hvis Espen ikke byr på flopp her, så skal jeg ta og prøve å gjøre et forsøk og by front på turn. Greit å by med toppar på flopp og åpen striddrag på turn nå. Mm. Heads up da, som dere var inne på her I studio for ikke så lenge siden. Det jo ganske annerledes. Dette Karin nå. Du har spilt masse heads up gjennom denne NM-uka. Ja, det veldig annerledes. Som vi har vært borte på før, så blir de relative håndstyrkene mye bedre. Sånn som vi ser Jonathan har fått utdelt dame til her nå. Veldig god hånd heads up. Hvis man spiller for få hender heads up, så taper man masse skjetonger over tid fordi man må sitte og betale blinder og anter og da vil man blø stacken til slutt, så man må involvere seg og aggresjon I heads up matcher belønnes fordi som man sier, det vanskelig å treffe et par og hvis man da aggressiv, så kan man få de andre til å kaste hvis de ikke har noe så jeg tror nok Jonathan sitt spill som jeg har sett det her nå jeg tror han kan ha en fordel I denne heads-up-matchen fordi han en aggressiv spiller og det lønner seg heads-up Ja, det helt korrekt, Karin det den tendensen vi har sett I det vi ser at det 8 minutter igjen av dette blinde nivået og etter det begynner det virkelig å svi foreløpig så sitter de ganske dypt til å være heads-up-duell etter da at Espen fikk doblingen
Espen på knappen I Lilleblind denne gang. Knekt 4. 600 000. Raskt syn fra Jonathan med dame 7 suit I ruter. Dame 7S. To par for Jonathan som sjekker til Espen. Vi ser jo at det en veldig fin flopp for Jonathan, men han kommer jo ikke til å få særlig mye her, for Espen må jo gi opp etter hvert. Ja, det blir vel med det CBT der mest sannsynlig. Ja, velger Espen og, unnskyld, Jonathan å syne her. Vi får turn, som hjerte konge. Ligger tre hjerter I bordet nå. Åpner noen muligheter for Espen. Han har også en tier som han kan få straight med. Ja, helt korrekt. Bør Jonathan lede her nå etter det? Ja, det et litt ekkel kort for hånden hans på turn. Det et skummelt kort, ja. Leder da vittlig også Jonathan Spæren. 1.400.000. Her vil man ikke gi noe gratiskort, for det det vi kaller et veldig drawy-bord. Du har både flushedrag og straightedrag. Og det jo nettopp det Espen Aune Solås sitter med her. Begge deler. Nettopp. Da det vel å merke en veldig lav flush, men heads up. Da det ofte at motstanderen ikke sitter med suten, så Espen, han finner fram et syn. River en firer, treffer Espen, men Jonathan fortsatt best med to par. Får en liten bit til slutt da, Espen. Men det nok til å syne Jonathans bud her? Vanskelig å si. $2.2 million. Selv om dette langt fra noen gjeldende regel, så det jo mange som sier par bra når man spiller heads up, at et par pleier ofte å være en god nok hånd, selv om vi ser nå at Espen befinner seg milevis bak, og at dette en litt annen situasjon enn der hvor det ofte brukes. Ja, og så må vi se litt på strukturen på bordet også. Det flush. Det finnes straight ut. Det et veldig skremmende bord. Så kanskje I andre situasjoner med andre kort på bordet, så ville et par I fire vært bra. Men her så ser jeg ikke at han kan syne. Eneste måten han skulle kunne vunnet denne potten på, var å gå over og race. Og da har han jo fordelen av å ha posisjon. Så han har muligheten til det, og han kan sette Jonathan I en veldig vanskelig situasjon der. Jeg lurer på om Espen kan tenke noe sånn som at Jonathan på en nøtts eller nada, altså. At enten så han fryktelig sterk, eller så har han typ et bøsta fløsjedrag. Polarisert aktiv. Ja. Ja. Jeg tror også Jonathan kan være kapabel til å valuebette ganske light. Det vil si at han også kan legge ut bud som han tror han har best hånd, og få syn av en dårligere hånd, at han kan value be dårligere hender her også, så jeg tror ikke egentlig at han så veldig polarisert her. Det tror jeg du helt rett I. Jeg tror det kan se ut som for Espen som syner. Og det en stor pott som går da til Jonathan og tar tilbake noe av det han ga til Espen, da han doblet han opp allerede på den tredje hånda I headset-duellen. Forsøk på det som kan kalles en hero call her. Et ordentlig godt syn I bånd, men lå langt bak fra start til slutt. Man må nesten tro at den på fire hjerter der og sprekke, da. Ja, eventuelt. Eller at den bare har en continuation bet. Jeg synes Espen gir han litt for lite respekt der. Jeg må si det, altså. Så Jonathan Speieren på 28,3 millioner. Espen nede på under 10.
vi et dealerbytte. Mens det et dealerbytte kan jeg nevne at på hash 2 poker så det trend, altså sånne trendanalyser på Twitter viser jo at hash 2 poker befinner seg helt I det øvre skiktet nå, så jeg tror at poker på norsk TV det har vært en suksess. Jeg har kokt greit på den hashtaggen, jeg har prøvd å følge litt med I dag. Det bra, bra kok. Jeg litt nysgjerrig på alle de som følger med på TV og Twitter, hvor mange som har lyst til å være med på NM når det arrangeres I Norge. Eventuelt komme til Dublin neste år også. Eventuelt komme til Dublin også. Jeg har fått mye meldinger om begge deler, for å si det mildt, denne uka. Det blir spennende å se. Ja, har nok vært med på å spre denne fantastiske tankesporten som poker Det vet jo alle vi som interessert I poker, men det alltid hyggelig at andre også oppdager det. Og det mange av oss som oppdaget poker nettopp gjennom TV-sendinger. Men på den tiden skal jeg love dere at da var det ikke noe live-sendinger på norsk TV fra Norgesmesterskapet. Jonathan har truffet godt I hele dag. Fortsett med det. Toppar her på floppen. Espen slipper. Ja, jeg, jeg tror det var I går, men da var vel første gang jeg meldte at denne trollmannen fra, nei, tryllekunstneren fra Tønsberg kommer til å bli vanskelig. Ser litt ut som en tryllekunstner når han har hatt snittet han hatt I dag. Han har tryllet fram noen fryktelig gode kort også da, I tillegg til godt spill. Og da blir det ofte veldig mye enklere. Ja. 600.000 med konge 2. Jonathan syner med dame 6 ut. Vi snakket om det I sted. Vi tippet at hvis Espen doblet kommer til å få se flere flopper, og det har vi I aller høyeste grad fått. Og når vi ser en flopp som det her, 9-6-5, mellompar ofte en veldig god hånd. Du som regel best på dette tidspunktet. Det et, før vi så tørn, det et ganske tørt bord. Utenom at du har noen streite muligheter, da, selvfølgelig. Det Jonathan altså, som har truffet et seksepar på flopp. Floppen checkes, og så byr han ut på tieren som kommer på tørn. Ja, kakker to gater Jonathan med mellompar, og inviterer Espen ja. Til å fyre en kule. Altså, nå har de ventet at Espen fyrte med kongehøy. Skulle hilse Karin her fra David Vatten og si at han klar for en heads-up-duell når som helst. Jeg stiller. Hvis jeg får litt Coca-Cola, jeg har hørt at David Vatten sånn Coca-Cola-fan. Han veldig glad I cola. Jeg vil helst ha Cola Zero da. Han glad I å spille kort også. I mellomtiden ja, så budet 1,1 million fra Jonathan. Espen med Kongehøy. Ligger da fire til, ja det ligger flere faktisk, det ligger jo nesten en hel strid, mangler bare en åtte der, men det blir jo til at Espen nødt til å kaste. Så Jonathan fortsetter å hamre. Du nevnte tynne valleybud I sted, Karin. Tror du det der et valleybud, eller tror du han brekker om hånda sitt en bløff? Vanskelig å si. Han får jo ikke syn av noen dårlige hender der. Om han, ja, om han kanskje får, nei, det tror jeg ikke han gjør. Så det nok ikke et valuebud det der, tror jeg. Det tror jeg du har evig rett I. Blinden har gått opp, spiller nå 200.000, 400.000. Og man skulle jo da tro at det en fordel for Jonathan Spæren. Espen Aune Solås, som fortsatt over det han startet heads-up-duellen med. Får litt dårlig tid, spiller på 7,6 millioner. Under 20 ganger Soreblind. Ganske nøyaktig 19. Jonathan åpner konge 2, 800 000. Vi har sett veldig lite trebets preflop forløpig.
Ja, det har vært liten frekvens på det, Karin. Det har du helt rett I. Får et syn her fra Espen. Floppen kommer S2-7. To par for Jonathan. Og med K2 her så Jonathan sterk som et fjell, han ikke det? Sterk nødt til å fyre et C-bet I alle fall. 600. Espen syner. Turn en ny syver. Det et glimrende kort for Jonathan. Espen sjekker. Kan også være et potensielt litt farlig kort for, for Espen som synte turn. Hvis han var god med kongeøy, så han fortsatt det. 900 000 nå fra Jonathan. Inn I 2,9 millioner. Espen med 6,6 millioner bak. Velger å kaste. Og da han nede på under det han hadde da de startet heads up. Og Jonathan Spæren har hamret og hamret. Espen Aune Solås har ikke klart å finne noe forsvar. Nå har den doblingen. Etter det så har alt gått Jonathan sin vei. Espen snakker først. En av de andre store forskjellene med heads-up jo at man får enda mer fordel av posisjonen. Det kjempeviktig å spille potter I posisjon, så, særlig hvis du har svakere hender. Limper inn med konge 5. Jonathan sjekker I storeblind. Floppen dame, knekt 4. Sjekk fra Jonathan. Espen byr. Og Jonathan kaster. Lar da Espen få en, da. Det jo hyggelig gjort. Nå vet vi at disse gutta har gjort en avtale, så... Det spranget mellom andreplassen og førsteplassen, det ikke så stort. Så får vi heller høre med dem når de kommer I studio, når vi omsider har kåret en ny Norgesmester. Men spranget mellom tøfler, ikke tøfler? Det gigantisk. Kanskje de gjorde en deal om tøflene, de tar en hver? En NM-titel henger jo veldig, veldig høyt, og det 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 dreier seg om her. Og ikke bare NM-titel, men det NM-titel I main event, altså hovedøvelsen. Jeg synes det et veldig viktig poeng, Stig. De spiller tross alt om Norgesmesterskap. Altså, det blir I min oppfatning litt mye fokus på pengevinsten. Jeg tror at når summa summarum og ting blir oppgjort senere, så hvorvidt de, hva de endte med I cash, de begge gjort en god turnering her, så den NM-titelen ekstremt mye verdt for dem. Espen, enig. Espen flopper godt. Du enig I det også? Ja, han har jo et drag, og det lett å spille. Jonathan har vel par? Ja da, det bedre faktisk, Morten, akkurat nå. Marginalt. Ja. Det kan jo bety at vi får action her. Ja, Jonathan slipper det paret ganske raskt. Men det kunne ha vært, Morten Dagli, det kunne ha skjedd. Hadde det vært deg og meg, så hadde det smelt her. Kanskje det. Han venter vel på en bedre mulighet til å ta resten av chipsen hans. Ja. Kan det bli avgjort her nå, når som helst? Det kan det, men når det sagt, så kan det også ta lang tid, som vi så. Sist da... Espen fikk en dobling, så satt han på over 50 ganger storblind. Nå har vel å merke blindene gått opp siden en gang, så det
Litt mindre rom da, men se på den borgen foran Jonathan. 800 000 med 10-6 off. Espen forsvarer med dame 3. Floppen 2, dame 2. Espen flopper to par. Snudd litt nå det siste endene. Espen har begynt å floppe bedre. Synes jo vi så at Espen fightet litt mer om potten enn det jeg synes Jonathan har gjort. Det kjennes som Jonathan kanskje har hatt litt mer ro og kastet litt mer hender. Tenkte at han finner bedre spotter, mens vi så Espen syne med firerparet der i en ganske stor pott for en stund siden. At han er litt sånn, litt stare, om jeg kan si det sånn. Jonathan plukker opp et flushdrag på tørn, som er hjerte 4. Espen som byr, og Jonathan blikkaster. Ja, sitter jo med det friskt i minnet da, Jonathan Spæren. At han doblet opp Espen for ikke så alt for lenge siden, og ønsker han ikke å gjøre det igjen. Da var det jo en enkel avgjørelse akkurat det, men disse marginale hendene da, men som dere har vært inne på, par er ofte bra heads up. Og disse dragene da, så lenge man kan få se kort noenlunde billig, så er vel det Jonathan tenkte i forrige hånd. Hvis flushen kommer, så enten så har han en bedre flush, eller så får jeg ikke noe særlig betalt, så valgte å slippe. 7, 2, 6. Tre hjerter. Det har vært mye hjerter nå i siste. Espen fortsatt best med S-høy. Jonathan med flushdrag. Limpa bare inn fra knappen der, Espen, med en spiker. Vi sjekker. Ny syver på tørn. S3 kan være en fin hånd å limpe knappen med, for du har kamuflert det godt hvis det kommer et S. Motstander kan tenke, ja, men han høynet jo ikke før floppen, så han har sikkert ikke et S. Om han treffer da, så kan man ofte få litt mer verdi enn man ville gjort ellers. Kan det hende at vi får det illustrert nå da, hvis Espen byr, så har jo, er det ikke noe selvfølgelig at han sitter med S, som du sier, Karin? Da kan det jo tenkes at Jonathan syner med kongehøye her. Mm. 450 000. Aha, se, titter bort på hverandre og så smiler de begge. Ok, sier han, og så skjedde akkurat dette da, Karin. Jeg var heldig med den. Mm. Jeg var med god hjelp fra deg. Dere hører han si ok også, så det er på en måte et kontrollsyn som Jonathan gjør der. Så du kan kalle det det. Han Og Espen er i bildet her. Nei, også var det tilbake, ja. Espen er snart oppe på 10 millioner igjen. Grafikken hadde litt vanskelighet med å finne ut om det var dette var Jonathan eller Espen, men nå stemmer det ganske bra. S4 for Jonathan. Skal vi se om han velger å limpe for å maskere, eller om han velger det mer tradisjonelle, og det blir mer tradisjonelle fra Jonathan. Høyner til 800 000. Knekk 10 for Espen. Spill bare hånd ned, heads up, og syner. Kongen 9 knekt. Espen flopper et knektepar med stridrag. Jonathan fortsatt S-høy. Kommer det en 7-er på turn. Tusen inn i 1,6 millioner. 1,7 som står er feil, for den tar med antene som ikke er i spill i denne heads-up-turen. De er det. De er det. Har du lagt merke til det? Og så sier du ikke noe før nå? Nei, men hva skjer av Berge? Begynner du å bli sliten på dag, hvor er vi? 10? 9? 10? Jeg trodde du så det i sted. Nei, jeg var så åpenbart. Hva kommer det av, Andreas?
Hva da? At vanligvis pleier man jo ikke å ha antre spill når man har heads up. Ja, nei, jeg er litt usikker. Det må være Brandon Kingston da, som har skjært gjennom og sagt at vi skal ha antre. Tatt en sjefsavgjørelse der. Da, man krangler ikke med den mannen da. Nei. Det har jeg ikke turt å prøve på heller. Nei. Jeg og Brandon, vi har hatt våre runder. Vi vunnet tidligere en Norgesmesterskap, og det er ikke mange av de jeg har vunnet, la oss si det sånn. Og så floppes det åpen striddrag for begge spillerne. $500,000 fra Espen. Jonathan syner. Hjerter 9 kunne vært morsomt kort. I stedet kommer det ruter 10. Jonathan sjekker. Espen sjekker bak. Ruter 2. Og river, og spillerne vil da dele den potten, så fremt ikke en klarer å bløffe vekk den andre. Jonathan tør ikke å prøve. Skal vi se om Espen har det i seg? Nei, han har ikke det. Sjekkes ned. Jeg føler det, gutta, at det har tempo har senket seg. Det er ingen som tar initiativ om denne heads-up-duellen, og de heller la kortene litt falle og... Hva skal jeg si? De avventer situasjonen midlertidig. Vi hadde nok ikke sett dette resultatet hvis det var tredjemann fra den tremannsduellen som endte heads up her. Hva tenker dere om det? Jeg tror de sitter litt og føler på hverandre nå, heads up. Det er jo en annerledes dynamikk enn treveis også, og vi spiller om en NM-titel. Ja, jeg tror de sitter litt og føler på det, og så tror jeg det kommer til å skje mer etter hvert. Føler ikke Jonathan at han har brukbar kontroll så lenge det går litt rolig for seg? Så lenge han er så overlegen chipleader? Ja, til en viss grad, men jeg vil også påstå at det gir Espen mulighet til å stadig snike seg litt mer innpå. Og, altså tenk deg, den millionen han tjener nå ved småspill, det er 2 millioner når det er dobling etterpå. Fordi at det handler jo om å prøve å få det der situasjonen, den all-in-situasjonen, før han blir stor nok til at det virkelig svir. Men her kan det smelle hvis det kommer noen hjerter i bordet. Men jeg er litt overrasket over aggresjonsnivået. Jeg trodde det skulle være mer aggressivt enn det vi har sett hittil i hvert fall. Det er Jonathan da som åpner med knekk 10 suit hjerter. Espen syner med S4 hjerter. Floppen kommer 3, dame 6. Jonathan fortsetter 800,000. Espen syner. Så treffer Jonathan en knekt på turn. Det er han som har den beste hånda nå. Skal han fortsette å by på den da? Ja. Det ville jo vært naturlig. Han gjør også det. 1,4 millioner. Espen med S-høy. Kaster. Ser at Espen også avstår fra å trebette S-preflopp. Riktig nok dårlig S, men ser ut som han har siktet seg inn på å spille flopper mot Jonathan Sparren. Ja, jeg vet ikke om han føler at han spiller bedre postflop enn det Jonathan gjør. De hadde ikke så mye anledning til å gjøre det tidligere på dette finalebordet, for da ble du kjørt fra andre spillere også, og Espen satt jo, ja, hadde vel egentlig aldri rom for noe særlig spill. Plukker Jonathan opp en veldig fin hånd, tar med knekt suited, men det er Espen som snakker først, pocket 4. Espen limper inn fireparet. Jonathan høyner til 1 million. Forrige gang vi så Espen gjøre dette, så gikk han med lål inn, og det gjør han nå også. Gjør det. Da får vi reprise av samme situasjon som vi så hvor Jonathan hadde kongeknekt sist. Men denne gang så velger da Jonathan også å slippe.
ser jo dette veldig ofte at par brukes meget ofte til å dytte med når man litt short-stacked I heads-up, og også når man big-stacked for den saks skyld, og tvinge de andre til å bli holdt nede. Sjansen for å møte på et annet par, den ikke veldig stor. Så tenker du at det 14 kort I kortstokken, og at du allerede fjerner litt av muligheten fra to av de skal være like ved å ha en av dem, så sitter man, hvor mye det? En 18-del sjanse for et par nå rundt her? Ja, så det jo også det at lave par, de spiller bra. Du har, ofte kan det være en coinflip, men de kan ofte spille dårlig postflop, fordi de lavere enn floppen, så da famler du litt I blinde. Så lave par vil du gjerne komme deg all in med preflop. Du får se alle kortene, og du kan ikke skremmes bort fra bordet til å kaste deg. Jonathan åpner til 800 000. Jeg vet ikke hva han sitter med riktig ennå. Kanskje Espen sin tur å påpeke at Jonathan må legge kortene sine riktig, men det har heller ikke Espen gjort, så jeg tror ikke han bekymrer seg nevneverdig om akkurat det. Spiller litt I blinde da, inntil videre. Altså vil jeg merke vi. Og her kommer det et trebet. Vi etterlyste aggresjon. Ja, jeg tror de hørte oss. Hva det første trebetet vi ser I heads-up-matchen her? Men hvor kort da? Ja, de går I møkken for Jonathan sin del. Vi får aldri vite, Morten. Ikke det frustrerende? S knekt I sparandene. Deilig. Det en her på Twitter som følger opp litt det dere har vært inne på. Lars Gunnar Witt, snakk gjerne om tøfler, men føler at nerven delvis forsvant med avtalen om deling av pengepremier. Poker vel et pengespill? Jo, men nå handler det om å skrive seg inn I historiebøkene her I stor grad også da. Norgesmestertittel henger veldig, veldig høyt. La oss ta en sammenligning med annen idrett. Man spiller jo, altså idrettsutøvere I dag spiller jo for penger I stor grad. Altså, det var mye fokus på det. Mats Zuccarello, han signet nå for 4,5 millioner dollar med New York Rangers. Det var hans inntekt. Her vi inntekten for de som best I landet til å spille poker. Det han huskes for jo hvis han vinner en Stanley Cup. Det ikke den lønnen han hadde. Det disse vil huskes for hvis de vinner et Norgesmesterskap, eller hvis de går til topps I de store turneringene. Det deres måte å skinne på. Nerven forsvinner jo ikke selv om de eventuelt har gjort en avtale. Her skal de spille om VM-billett. Her skal de spille ikke minst om et NM-trofé. Franco Baresi brast sammen I gråt da han brente straffe inn I VM-finalen I 94. Det var ikke noen økonomiske bekymringer der. Jeg tror ikke han hadde økonomiske bekymringer dette året. Jeg ble jo slått på målstreken selv jeg, og da det troféet og tøflene og titlen som svir mest nesten, altså. Man vil ha den titlen. Jeg synes faktisk ikke det nesten engang. Jeg har jo sittet I posisjon på et World Series-bord hvor jeg har sittet med 70% av chips og blåst det vekk, altså. Jeg gikk glipp av uhorvelig mye penger på det, men det var jo ikke det som satt igjen. Altså, det som sitter igjen muligheten til å ha en VM-titel. Jonathan plukker opp S-knekt og åpner. Espen med 9-7 off I storeblind. Tar seg et syn. Man får så gode odds på å ta seg et syn I storeblind her, så det veldig få hender som man kan kaste, rett og slett. Nå flopper Jonathan toppar. Espen... Har ikke stort, dessverre for Jonathan, og han sjekker. Fortsetter da å bruke ganske like budstørrelser Jonathan, både når han har det og når han ikke har det. Dette for ikke å gi vekk informasjon, sånn at Espen kan lese ham på budstørrelser. Vi snakker om gode odds for å syne, men man blør 850 000 hvis man taper en slik pott. Hvis det skjer fem ganger på rad, da den plutselig kjempetrøbbel her, Espen. Så det svinger veldig fort med høye, blinde vante. Hver av disse rosa skjetongene verdt 100 000. Kanskje nevner de også for nye serier. De gule verdt 25 000, og så de beige da verdt 5 000. De beige vil jo ikke være I spill noe særlig mer, I og med at den på 50 000 nå. Ingen av spillerne har truffet bordet. Jonathan fortsatt best med 10 høy, men det Espen med 9 høy som byr og som tar ned potten.
Karin, hva synes du om strategien Espen har valgt her? Det ser ut som han konsekvent limper knappen og nekter å la seg bli trebøtta av eventuelt bli trebøtta av Jonathan her. Jeg synes jo altså ha 9-2 off. Enten så får du kaste den eller så får du høyne den. Jeg synes ikke det en god hånd å limpe egentlig. Jeg enig, Karin, uten at det egentlig betyr noen verdens ting. Den rett og slett for svak. Det mange som mener at man skal høyne knappen hver eneste gang i heads-up. Og jeg vil si at det bedre enn å limpe med for eksempel 9-2. Med svake hender, ja. Men man short også, så noen hender kan man også kaste. Helt klart. Det kjennes som Espen ikke enig i det. Nei, for han syner med 7-6 etter at Jonathan åpnet til 800. Med Oi! Flopper Espen to par. Jonathan flopper et sett i 6-3. Her ble det jo eksplosjon fra de som sto ute. Håper at ikke det har båret helt inn til spillområdet. Kan det være over? Dette minner jo om hånden da Anette Obrestad vant dobbelt WSOP Europe. Da hadde hun sett mot to par, og hun endte opp med å vinne turneringen på den hånden. Mot da John Tabatabai. Tabatabai, ja. Stemmer. Og klarer du å komme da her? Her kommer høyningen. Dette her slutt. Her det rett og slett avhengig av to sjuer i kortstokken for penger de kommer på. Det gjør de nok. Det vi nok garantert at de gjør. Det nå da to sjuer i kortstokken, og vi har sett to altere før. Her vi all in. All in og call. Da har Jonathan en glimrende mulighet til å bli norgesmester og se på reaksjonen til Espen her. Ja, nei. Den hånda ville han ikke se, men klarer likevel å smile. Vet at han har to outs. Viser veldig god sportsånd her. Så kommer det en firer på turn. Det spar. Det bare Jonathan som har spar på hånda. Kun en syver som kan redde Espen, og den kommer ikke. Og det betyr, mine damer og herrer, at vi har en ny norgesmester. Han heter Jonathan Spæren. Er fra Tønsberg. Da fikk Roger Bashir rett til slutt. Da. Han meldte jo før finalebordet startet at dette tar Spæren. Tryllekunstneren fra Tønsberg. Espen Aune Solås får med seg en fantastisk fin plassering. Men det Jonathan som får Norgesmester-stikkeren klistret til brystet av arrangør Frode Fagerli. Og for en følelse dette må være. Han spilte jevnt bra gjennom hele finalebordet. Var involvert i de der duellene med Frenes en periode der, hvor han kom seg ned, og så han selvfølgelig litt flaks den ene potten han vant. Han var all-in, var en underdog fra start der, men han vært stødig, altså. Jeg synes han har fortjent den Norgesmester-titlen. Han har spilt tidligvis meget bra. Han, hva skal vi si, altså det var jo en annen spiller som tok initiativet på bordet fra start, og som kanskje utpekte seg til å bli den store favoritten. Han spilte seg bort med en S6 hjerterhånd som kanskje ikke ble spilt ideelt. Bortsett fra det så det Jonathan som har vært dominerende her ute og fullt fortjent NM-titel. Absolutt. Og se på denne mannen, han selvfølgelig veldig skuffet nå, Espen Aune Solås, som aldri kom riktig helt i gang på dette finalebordet, men tok seg likevel fram til heads-up-duell. Vi så han spille på dag 3, og da spilte han glimrende. Men denne mannen har også spilt glimrende. Hva som dere sier, en veldig, veldig verdig Norgesmester. Jonathan Spæren, gratulerer med NM-titlen i poker. Tusen takk. Hvordan har du det akkurat nå? Grattis, ja. Takk. Jeg vet ikke helt, da. Sliten. Litt utladet? Vi løfter opp den. Ja, litt utladet. Det ble veldig mye nå, da. Men ja, jeg sliten. Men det har ikke gått opp helt, tror jeg. Og litt berg- og dalbane for deg i dag også? Ja, det var ganske sykt finalebord. Det var det. Men jeg var nok litt hissig på starten, mer enn jeg skulle, for å si det sånn. Hvordan opplevde du alle disse duellene med Frenes der, når du mistet en del chips? Du hadde jo klart flest, men det banket jo på hverandre i noen helt fantastiske serier der, som du fikk applaus i salen. Ja, altså jeg ble litt irritert på noen ganger, men ja, jeg prøvde, men kastet mange ganger til han, og jeg vet ikke om jeg skulle gjort det. Jeg kan si at hver eneste gang dere hadde en duell, så hadde den som gått all in til bånd vunnet hånden.
Ja, det var luft på begge to hver eneste gang, bortsett fra aller første hvor du satt med knektepar og kastet. Ja, jeg kastet jacksa, jeg vet. Og det satt vi og tenkte på hele tiden, at hvis du får tilbake de knektene i en tilsvarende situasjon, da kommer det til å smelle, og så skjedde jo akkurat det. Du fikk muligheten igjen med knekter etterpå. Ja, det var akkurat det jeg tenkte, og så når jeg 4-bit eller 5-bit, jeg husker ikke der, så da skulle jeg få det på. Og ja, det var jævlig deilig. Du mistet jo din chips, din stackledelse. Den gikk nedover. Ja. Men da det snudde ganske mye da han gikk inn på S6. Ja. Og så var du plutselig, da var du plutselig klar chip leader igjen. Ja, stemmer det. Ja. Da var det bare å kjøre på og være aktiv, tenkte jeg. Jeg spilte mye dritt, men jeg tenkte bare jeg skulle være aktiv. Og så at neste gang det kommer en situasjon, da, så tror jeg ikke jeg har en dritt, så... Vi ble veldig overrasket over at han synte med seks hjerter. Hva mener du? Jeg mener både og. Altså, det var ganske stor show da. Så, nei, jeg vet ikke. Det er liksom... Det er litt 50-50, føler jeg, om du skal kåle eller ikke. Ja, men om du syner... Altså, vårt argument her i studio var at om du syner, så er det nesten maks en flip, selv om du har rett. Nei, vil jeg ikke si. Jeg kunne pushe konge dame og... Eller, ja, men det er jo nesten en flip. Det er 60-40, så det er ikke helt. Men ja... Jeg skjønner hva du sier, men noen ganger så må du ta det også. Ja. Du vil ikke bli pushet rundt hele tiden. Da du endte opp i head-to-head her mot Espen, hvordan følte du at styrkeforholdet var der? Altså, hvilken følelse hadde du, sånn gut feeling der? Jeg følte jeg visste ganske greit hvordan han spilte. Jeg følte vi spilte ganske likt, egentlig. Han var litt veldig rolig på finalbord i dag, da, så jeg tenkte at han kanskje hadde blitt litt tightere, men... Ja, at han kom i hvert fall til å løse opp i headsupen, men... Virket som han prøvde å holde det litt nede og ville se oppslag. Ja, men han ble litt short, og da er det greier å kåle. Så var vel egentlig det. Men ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Du er jo akkurat ferdig med et maraton. Altså, dere spiller jo timevis hver dag. Begynte du onsdag eller torsdag? Jeg begynte onsdagen, så jeg fikk en dag fri. Ja, og var det litt ordentlig inni deg, kanskje? Ja, det var veldig ordentlig. Det var det. Uansett hvordan det hadde gått i dag, når du har spilt såpass mange timer daglig til langt på natt, du må være sliten og utladet nå. Ja, så var det veldig vanskelig å sove i går. Så jeg ble glad egentlig i finalebordet, nei, TV-bordet som var i går, og så på Espen og sånn da, for å forberede meg litt. Og der så han jo ganske imponerende ut. Ja, altså han var veldig imponerende i går. Han bare bygde og bygde opp uten å være all in, så... Her avgjøres det, Jonathan. Er det deilige bilder? Ja, det er veldig deilig. Det er helt sjukt. I tillegg til pengepremie og trofé, så har du også vunnet en tur til VM i Vegas. Hvilke ambisjoner har du der? Ja, altså jeg fikk nettopp vite nå når vi snakket i den siste pausen der, så... Det er... lå i potten. Ja, men vi visste ikke, ingen av oss. Jeg skal dit og spille, ja. Du må boke om sommerferien din. Ja, det er grisedeilig. Det var altså det vi hadde å by på. Vi har sendt her på TV2.no siden forrige søndag. Vi har vært på sportskanalen siden onsdag. Tusen takk for at du var med oss alle dagene, Sverre. Frode, igjen, overbringen tror jeg på vegne av veldig mange som har vært her. Stor takk for ditt arrangement i år igjen. Og Jonathan, gratulerer med strålende innsats i NM og din aller første titel. Takk for oss.